Vil dere se folk vri seg i smerte? Brekke seg til tårene triller? Da har dere kommet rett sted. Dette er Hail Mary. Ola og Pernille, back, back, back again. Koser dere, dere? Ja. Hyggelig med spillkveld. Alt inn og løs. Men dere er ikke alene i dag. Ole, du har tatt med deg en venn som matcher deg ganske godt. Man skulle ikke tro det, men dere er jo begge to veldig smart. Men Jenny, du er jo i tillegg også pen. Ja! Ja, og folk sier man ikke får i pose og sekk. Det synes vi begge er pene, ei. Jenny, hva tenker du om å være her i dag? Jeg er litt redd. Litt redd? Ja, men jeg føler meg ganske trygg med Ole. Mm. Du føler deg trygg med Ole? Ja. Man føler seg trygg med Ole. Han er smart. Han er smart. Og pen. Ja. Han er smart. Ja. Han er smart. Ole, hva tenker du om å være på lag med Jenny? Jeg tror vi er et veldig bra lag. Ja, altså, jeg er veldig bra på å slå Pernille, og Jenny er god på kontroverser og sminke. Så jeg vil si at vi har range. Bare det? Nei da. Jeg vil si at vi har range, både i ferdigheter og øyevipper. Så jeg tror dette går kjempebra. Pernille, du har jo tatt med en venn. Ja, jeg har tatt med en venn. En venn og venn, det er jo ikke din venn, det er jo Jenny sin venn, men allikevel har du fått den på laget. Jeg får ikke lov til å klemme på Tim, men jeg får ta på Tim. Hvor enn hun vil, bortsett fra ansiktet. Ja. Der går grensen. Tim, hva tenker du om å være på lag med Pernille? Førsteinntrykket er fantastisk. Ja. For jeg så at Pernille har på seg neonrosa bukser, og jeg har på meg neongrønn skjorte. Som vil si, det er ment. It is. Har du noen oppmuntrende ord til Pernille før dere skal spille? Jeg tror på deg, jeg stoler på deg, og jeg føler med deg. Wow. I kveld skal dere få teste dere selv og hverandre gjennom en rekke artige og litt spenstige utfordringer. Ja, det er jo ingenting som heter å vinne her i dag. Her handler det bare om å ikke tape. For dere er jo alle tapere, men det er bare én som blir den desidert største taperen til slutt. Tim og Jenny, dere har jo allerede fått en liten utfordring. Dere skulle jo komme opp med en staff til hverandre hvis en av dere taper. Og nå er jeg nysgjerrig. How evil are you? Det var så vanskelig å finne en straff, fordi Tim er jo ikke redd for noen ting. Annet enn remoulade. Du svetter litt nå. Eller er det bare denne mystery sprayen? Jeg har botox i hodebunnen, jeg svetter ikke. Ja? Okay. Jeg skal jo ikke tape. Nei, du skal ikke tape. Du skal vinne. Tim. Du har jo med en straff til Jenny også. Det har jeg. Jeg gleder meg til å høre. Hva er det? Jenny er en frysepinne. Nei, Tim! Hvor ille hadde det ikke vært om hun skal isbade? Nei! Jo, jo. Nei. Ok, så dette er en ordentlig straff. Vann generelt, kaldt vann også, er jo helt grusomt. Isbad, remouladecocktail, lovely! Ola og Pernille, jeg har jo med en straff til dere også. Oi! Men jeg har jo vært inne og tatt en titt på Instagramen deres. Nei! Jeg må være ærlig å si. Jeg synes det er litt pinlig at dere har så få følgere. Det er litt sånn kjedelig. Det er litt flaut å bli assosiert med det. Vi er jo en trio. Dere skal rett og slett på live radio og trygle og be om Instagram-følgere. Nei. Og der får ikke dere lov til å gå før dere har fått 1000 nye følgere. Du, nei, vet du hva? Akkurat her... Litt desp er noe du klarer å stå i. Sånn helt seriøst. Her går gensa mi. Men da har vi satt motivasjonen for å spille kveld i kveld. Men kan jeg bare spørre, er det på... Da har dere fått straffen deres, og da tenker dere er alle motiverte. Ja, motivert. Da setter vi i gang. Foran dere nå ligger det 10 konvolutter. Som et lag skal dere nå velge en konvolutt, men uten å se hva som er inne i konvolutten, så skal dere bestemme dere for om dere vil ha 1 poeng, 3 poeng eller 5 poeng. Er det forstått? Ja, det er veldig forstått. Da tenker jeg at de som ligger dårligst an fra start, kan jo bare få lov til å begynne. Ja! Yes! Men hvorfor ligger jeg? Ok, jeg synes ikke vi ligger dårligst an. Dere er jo etablert som The Brains. Ja. Ja. Hva tenker du? Hva har du lyst til å begynne med, Jenny? Kan du mye om Kim Kardashian? Nei, jeg kan ingenting. Jeg har ikke sett på det. Har du ikke sett Kardashians? Vi tar Kim K. Vi tar Kim K. Og hvor mange poeng, Jenny? 5! 5! 5 poeng! Sånn skal det være. Da er vi i gang! Det skulle vi hatt! Ok. For 5 poeng, så må en av dere spise 5 biter morkake. Nei! Hvem av dere skal gjøre det? Jeg. Den var kjapp. Ja. Ja. Jenny gjør det. For jeg vil at Tim skal se smerten av at jeg spiser den foran han. Fordi han vil ha det for yngrene selv. Er det for yngre å spise det? Ja, tydeligvis. Du trenger det ikke. Nei. Så ung du ser ut da. Ja, jeg er good. Ja, men se, han ser ut som han er 12. Mm. All right, folkens. Bring in the placenta. Nei! Er du hungrig? Er det på kødd? Jeg tror det er en ekte kake under der. Åh!
Ok. Fem biter. Konsistensen er gøyt. Kom igjen, to, kom igjen, dette klarer du. To, ja, halvveis, over halvveis. Kom igjen, ja. Og det er fem. Det er fem nå, ja. Ja! Det der er faktisk helt sjukt, det er det du sier til henne. Få noe vann, Smell. Ikke smell. Få den ned. Kom igjen, dette klarer du. Få det til. Få den til å spytte, da taper du. Nei. Er den nede? Har du svelgt det? Ja! Det ble fem. Bra jobbet. Ok, Tim. Hva tenker du? Jeg tenker at vi kommer til å måtte ta grusomme videre i programmet. Ja. Så vi må tenke strategisk og ta noe lett. Så vi må naturligvis ta beauty. Det hørtes veldig smart ut. Absolutt. Vi lokker ett poeng, tre poeng, eller fem poeng. Nei, det blir fem poeng. Fem poeng. Nå ryker begge øyenbrynene. For fem poeng skal en av dere la Ole sminke hele ansiktet med en marker. Jeg synes så synd på deg, Pernille. Tim, mener du det? Jeg har jo allerede på meg masse sminke. Men Pernille, skal du gjøre det? Ja, men selvfølgelig skal jeg det. Ok, du gjør det. Marker. Ok, da skal jeg bare sminke Ole, i deg. Ole, ja? Jeg vil bare minne deg på hva jeg skal etterpå. Ja, jeg vet hva du skal etterpå. Pernille skal på date. Og dette håper jeg ikke går vekk. Vi begynner å... Jeg synes dette egentlig virker litt stressende å drive og sminke foran dere som er så god på sminke. Nei, det er bare Tim som er god på sminke. Men jeg skal jo gjøre det stygt med vilje. Det går jo an å legge litt effort inn i det. Nei. Vent da. Nå er vi inne på noe. Lukk øynene. Å, du skal på date. Det blir så gøy. Det blir så fint. Og så tar vi litt på den også. Ta en sånn Homer Simpson-skjegg. He's hopeless. Du, det... Stopp! Vi er ikke ferdig! Folkens, nydelig. Fantastisk. You look amazing. 5 poeng. Ole og Jenny. Ja. Jeg tror vi egentlig kan ta... Client. Skal vi ta Client? Ja. Jeg har ingen grenser. Ja. 5 poeng. Ja. 5 poeng. Exciting. For 5 poeng, ring en ex og spør om tilbakemelding. Og da mener vi selvfølgelig tilbakemelding på how are you in bed? Ja. Eksen min er i fengsel, så det går nok ikke. Ja, jeg har ikke nummeret til noen av mine ekser. Men jeg kan ta en jeg har ligget med. Ja, vil du gjøre det? Hei! Hei, takk for sist. Men jeg lurte på en ting. Hvordan synes du jeg egentlig var i senga? Har du noen konstruktive tilbakemeldinger til ting jeg kan jobbe med for å forbedre meg? Ingen kommentar. Ok, ikke noen ting. Var jeg så flink? Ingen kommentar. Ok, hils kjæresten din da. Det var så dumt. Det ble 5 poeng da. Fantastisk. Det var ekte kleint. Pernille og Tim, har dere tenkt å ta en ny kategori? Tim, hva har du lyst til å ta? Det må bli... Impro. Impro. Mener du det? Ja. 1 poeng, 3 poeng eller 5 poeng? 5. Klart. Ja. Så klart. For 5 poeng, folkens, skal en av dere legge ut en story på Instagram og oppfordre flere til å bli med på kjendis mot abort-kampanjen din. Who wants to take it? Oi, men da gir du mening at den er minst følgere. Ja. Gjør det. Ja, for når du snakker, Tim, så lytter folk. Ja, fordi det kan påvirke folk. Absolutt, og jeg har en så påvirkningskraft. Alle har lyst til å følge meg og det jeg sier. Ja. Og du kan da umulig gjøre det mot folket. Men tror du at du kunne fått hele Norge til å være imot abort hvis du bare hadde sagt det? Absolutt, og det vil jeg jo ikke. Jeg kan gjøre det. Ok? Ok. I can be kind. Ok. I can be kind. For 3 poeng, ring heller til VG sin tipstelefon og si at du skal sette i gang en kampanje. Kjendis mot abort. Ettersom du tenker at USA faktisk er inne på noe. Frister det med? Det. 3 poeng. Ja. Ring VG. Jeg elsker deg, Tim. Han har VG. Jeg elsker deg. Veldig spent på svar. Hallo! Det er Tim Christian. Hallo, ja. Jeg skulle gjerne tenke meg å starte en kjendiskampanje.
mot abort. For jeg har sett at i USA så driver de med sånne abortgreier og sånn, og jeg er liksom, jeg er ikke for det. For jeg liker ikke at folk skal dø. For sånne små søte inni magen er mennesker. Jeg er... Tim Kristian. Tidligere. Så kanskje det tar ting til litt flere høyder. Ja, men VG kan ikke hjelpe deg med det, dessverre. Nei vel. Takk for din tid. Takk for meg. Det var så dårlig. Hva mener du dårlig? Det var så dårlig. Det var bare, du sa ikke hvem du var engang. Du var på slutt. Jeg er 100% helt enig. Det er fordi jeg er 100% enig. Man sparer jo. Det der var en crazy ass telefonsamtale. Det kunne vært hvem som helst. Nei, hva mener du, Kristoffer? Sorry, guys. Det der blir ikke poeng. Yeah! High five! Hallo? Nei, yeah! Vet du hva? Stillingen nå er 10-5. Ja! Nå har jeg lyst til at dere skal gjøre de neste oppgavene som et lag. Det vil si at den neste konvolutten dere trekker, må dere utføre sammen. Mm. Yes. Nei, jeg har ikke lyst til det! Da burde vi tatt ekkelt med en gang. Men. There's a twist. There's a twist. I bet you didn't see this one coming. Her, vet dere, har jeg en ekstra konvolutt. Denne konvolutten heter Hail Mary. Og inni her ligger det en oppgave som kan tredoble poengene deres. Den kan dere bruke når som helst i løpet av spillet. Mm-hmm. Men som dere skjønner, hvis han tredobler poengene, så ligger det selvfølgelig en litt spesiell oppgave inni. Og det liker vi. Vi liker det som er spesielt. Mm. OK. Jenny? Ole? Ja. Teen Spirit? Kanskje du kan velge, og så kan jeg lukke øynene sånn at det blir surprise. Ja. Så kan du begrunne valget. Ja, jeg tenker jo at vi begrunner valget utifra hvorfor vi er et lag sammen. Intelligens. Hjernetrim. Hvor mange poeng vil dere ha? Fem. Ja. Love it. OK. All right. Dere skal rett og slett få hver deres støthalsbånd. En på hver. Nei. Ja. Nei. Og for fem poeng så skal dere svare riktig på gangetabell, og det er rapid fire. Svarer du feil, så er det støt. Ah! Nei! Nei, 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 nei! Nei! Vil dere gjøre det? Ja. Fem poeng, gangetabell med støtspann rundt. Er du med på det? Dette må vi klare. Da går dere for det. Ja, hvilke gangetabell er det? All right. Elektrosjokk. Bring it in. Vi skal bare ta en liten test. Bare se. Vi skal bare se. OK, men da er vi i gang. Det klistrer seg i huden, jo. OK. Folkens, 7 ganger 8. Hvor mye er det? 57. Feil. Jeg er livredd. 9 ganger 4. 36. Riktig. 5 ganger 6? 35. Riktig. 6 ganger 7? 42. Riktig. Yes. OK. 5 ganger 4? 98. 20. OK. Hysj! Hold kjeft! 2 ganger 9? 374. 18. OK, riktig. 8 ganger 6? 94. 48. Riktig. 5 ganger 9? 72, det er 45. Riktig. 8 ganger 3? 23. 24, altså. 24. Riktig. Vi klarte det. Vi fikk poeng. Vi fikk poeng. Gratulerer. Det var mye verre enn første gangen. Det ble 5 poeng. Få det av. OK, velg da. Hva med for eksempel ekkelt? Ekkelt? Ja. OK. Vil dere ha 1 poeng? 3 poeng. Nei, det er 5 poeng. Vi må jo ha 5 poeng nå. Absolutt. Spørsmålet er, får vi dem i det hele tatt? Den er ekkel. Ja. Den er ekkel. For 5 poeng, som et lag. Ja. Kutt ut hver sitt fiskeøye. Og spis det, da vel! Jeg hørte det ikke. En gang til, Pernille. Ut. Men vi bare gjør det. Ja da. That's what I like to hear. Skal dere bare gjøre det? Ja. 5 poeng? Vi må. Dere må nesten. Vi ligger så langt bak. Skal dere ha en sjanse? Vi skal gjøre det. Absolutt. Bring in the fish. Here you go. Let's go. Jo, den er sånn jelly. Behandler det som det er en sminkekost. Den er så stor. Kan du det poppe den? Se der, ja. Der var den. Bam. Her er det teknikk. Fantastisk. Da kan dere begynne å spise. Begynne å spise. Pernille, jeg skal poppe den inn. Er du klar, eller? Ja!
Oh. Vær sitt ting. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Poppik, poppik, poppik. Nam, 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 nam. Får du lyst til å kaste opp? Jeg så at du har masse deler av pupillen til fisken. På nei, fy faen. Jævlig bra. Det ble poeng. Det var god. Synes ikke vi skal klappe. Godt gjort, folkens. Da er lagoppgavene gjort. Og så langt er stillingen 15 til dere, og 10 til dere. Yes, dere ligger etter. Jeg kan jo minne dere om at denne her ligger her da. Hey, Mary. Ja, den ligger her. Den kan bli brukt noe som helst. Ole og Jenny. Ja. Yes, har dere bestemt dere for noe? Sosial. Du vil ta sosial? Ja. Vi tar sosial. Ja. Hvor mange poeng vil dere ha? Vi skal ha 5. Vi skal ha 5. 5 poeng? Vi skal ha 5. Da får 5 poeng. Så skal en av dere legge ut en story på Instagram, hvor dere forteller at dere er endelig tilgjengelig for å gjøre betalte videohilsninger. Og dere skal be om 10 000. Og Ole, jeg kan si det sånn, hvis du gjør denne her, så blir det 5 poeng. Men det kan bli bonuspoeng hvis Jenny kan få lov til å reposte den. På sin Instagram. Bonuspoeng? Vi tar jo bonuspoeng. Ja, ja. Vi gjør jo det. Hvor mange følgere har du? Vet ikke. Vet ikke. Vet ikke. She's a shy girl. Du har full kontroll på hvor mye det er. Hvor mye eksponering får jeg nå? Vet du hva? Dette er jo bra for meg. All right. Gjør vi det? Ja, ja, ja. Ok. Og vi reposter også. Ja. Ja, ok. Nydelig. Frem med telefonen. Hei, dette er Ole. Jeg vil bare si til alle mine følgere at jeg nå har begynt å lage videohilsener. De kan dere bestille av meg i DM. Det er startpris på 10 000 for en hilsen og video. Og hvis du betaler 15 000, så får du også med en sang på slutten. Til alle mine følgere? Ja. Okay. Alle mine tre følgere. Da legger du den ut, og så tagger du Jenny i den. Har du tagget meg? Ja. Gå inn på message requests. Jeg tror jeg har blokket deg. Ja, det kan gå sånn. Generell søppelpost. Du må gå inn på søppeldelen, ja. Ja. Der, ja. Der, ja. Skal vi se. Se. Og nå skal jeg gjøre noe ekstra hyggelig. View profile. Jeg fikk en follow. Jeg fikk en follow. Okay. Det har vært en god dag. Men da fikk dere 6 poeng. Ja! 6 poeng. 6 poeng. High five. Fantastisk. Yay! Vi er et godt lag, altså. Gjerne. Sammen. Ola Pernille, skal du snakke hver gang jeg åpner munnen? Nei. Nei. De har 21 poeng nå. Dere har... Si det høyt. Ti! Ja! Hva tenker dere å gjøre nå? Er det nå man må ta den? Hva skal vi gjøre? Jeg må ha et svar. Vi kjører på! Hail Mary! Kan du gjøre det en gang til? Hail Mary! The time has come. Ok. Som dere vet, inni denne her, er det en litt spesiell oppgave. Og vi er også litt spesielle på våre måter. Absolutt. Ja, og det gjør dere til dere. Og det synes vi er fint. All right. Det dere må gjøre, er å spise kokkens nydelige tåneil-iskrem. Trenger dere med beskrivelse? Jeg tror ikke vi trenger mer beskrivelse. Nei. Fy faen, så kan det være. Iskrem med tåneil. Bring in the sundae. No. Ah, nydelig. It's beautiful, isn't it? Jeg må jo bare si til dere, for å friske opp minnet her. Pernille og Tim, hvis dere gjennomfører denne her, spiser hele skålen, så får dere 30 poeng. Og det vil si at de har tapt. Og husk altså å stoppe å spille. Jeg taper ikke! Jeg taper ikke! Nei. Har dere forstått hva som står på spill? Ja. Dere har en mulighet til å vinne her nå. Soleklar seier. Men nå skal hele greien skapes. Ja, og det skal tygges, og det skal svelles, og det skal ned. Men jeg må si at jeg tror... Ikke snakk! Begynn å spise! Dig in! Kan jeg bare ta toppingen? Ja, det er veldig fint hvis du kan gjøre det. Hvis du vil det. Fy faen! Oi, de fester seg! Men tygg de da, tygg de da. Og så må du kanskje pirke litt tungen. Det knaser! Bruk tungen. Det fester seg mellom tennene. Neilene. Pernille, du må spise negler du også. Hvor er negler? Her er det faktisk negler. Hvis alle bare er helt stille, skal vi høre om det knaser munnen til Pernille. Ja. Ikke bare sitter vi og taper, vi må sitte og se på det nasty dritet her også.
Det knaser ikke. Jeg tror det en har festet seg mellom tennene dine. Og det er negler. Ja! Dig in! Jeg vil se. Der var den. Den var liten. Spiss. Det er godkjent. Dere har gjort en Hail Mary. Congratulations. Det betyr at vi har et tapperlag. Vi klarte alle oppgavene. Vi ledet over dere. Dette er ikke rettferdig. You are the biggest losers. Nei! Tapere, tapere! Men det er jo kun én av dere som blir tapertapperen her i dag. Yes! Ja, jumping the gun. Men nå skal jo dere da ut i en taperduell. Nei! Nei! Det som skal skje når det kjelleren nå, er at det kommer til å falle en pølse fra taket. Og det er om å være først ut til å gripe den i luften. Og dere får tre sjanser. Ok, er dere klar for det? Jeg har ikke lyst. Jo, men du må. Jeg vil ikke. Ja, men du må. Da kan dere begynne! Sier deg, og det er konsentrasjon. Gud. Se på dem nå. Men de vet ikke når han faller engang. Jeg håper Jenny taper. Jenny! Jenny! Ole 1. Jenny 0. Nei! Yes! Den var slimete. Da er det runde 2. Kom igjen, Jenny! Jeg heier på deg! Takk! Spennende! Jeg tror han. Den går til Jenny! Heis pølsen en siste gang! Nå er det en sjanse igjen. Den som griper pølsen nå, den er slipper å ta straffen, men er fortsatt en taper. Ja. Nå kan pølsen falle når som helst. Spenningen er til å ta og føle på. Tim har mobil oppe. Han regner ikke med at det er på kamera. Jenny Huset er den ultimate taperen og må isbade. Faen! Og skal vi tro Team Christian og Jenny selv, så kommer hun til å dø nå. Gå ned, gå ned, gå ned! Helt ned!